alle sammen. Først og fremst har jeg lyst til å si tusen takk fordi jeg fikk lov til å være med her og feire denne viktige dagen sammen med dere. Jeg har også hele tiden blitt forklart hva som skjer og blitt oversatt, ja, som også presten sa, sånn at jeg har lært litt nye ting mens jeg har sittet her. Så tusen takk for det. Jeg er veldig enig i det som ble sagt, at jeg tror det er viktig for oss å møtes på tvers av kulturer, på tvers av religioner. Så det dere gjør ved blant annet å invitere meg inn, det opplever jeg som en stor ære, men også en stor tillitserklæring. Så tusen, tusen takk for det. Så har jeg merket meg det som du sier om behovet for sted å være, som jeg i alle fall skal bringe videre både til bystyret og til byrådet i Oslo. Så tusen takk for det at jeg fikk lov til å komme. Det har vært en stor glede, og det er også en stor ære for meg. Så tusen, tusen takk. Takk skal du ha. እናመሰግናለን ለኦል እግዚአብሔር ስለልን እንግዶቻችንን ተገቢውን ግንዛቤ እንዲያደርጉ አድርጋል እናመሰግናለን እኛ ቤተክርስቲያን ብዙ ጊዜ በመራቡ ዓለም ፍንትው ብላ ወጣት ታየ ስለዚህ ባህላችንን ሃይማኖታችንን ፍራታችንን ለሌሎች ዘጎችም የማሳየት መንፈሳዊ ግዴታ አለበት ስለዚህ የኛ ቤተክርስቲያን እንደ ተቋም ማለት ነው በምትኖርበት ሀገር ያሉ ማህበረሰቦችን የመተዋወቅ ከተቻለም እነሱን የማስተማር መንፈሳዊ ተልእኮ ስላላት እነዚህን መተዋወቻቸውን ሐላፊዎች ጋብዛለች በተለያየ ጊዜ ከዚህ በፊትም በተደጋጋሚ ቤተክርስቲያናችን ውስጥ የተለያዩ ባለስልጣናት እየመጡ የምንሰራውን አይተዋል እንዲሁም እግረ መንገዳቸውን ደግሞ ቤተክርስቲያንንም የሚያግዙባትን የሚረዱባትን መንገድ እያሰቡ እንዲሄዱ ይደረጋል ማለት ከዛ አቋያ እነዚህ እንግዶቻችንን ጋብዘናል ስለመጡልን ታላቅ ምስጋና ያቀርብ ቋቶ ለኡል መጠ ገለጻው እንድታደር ግጋብዛለሁ ታክ ሰሎ first of all jeg ønsker å si velkommen til til Oslo ordfører Marianne Borgen. Vi er veldig, veldig glad at vi har en kjempestor gjest i dag sammen med oss og sammen med de prestene fra Gresk Ortodoks Kirke. Vi er veldig, veldig glad. I mean, det var nesten 3000 år siden konge David skrev i salmen 133. Se hvor godt og hvor vakkert det er at brødre også bor sammen. Så egentlig det var skrevet for å se hvor deilig og godt det er egentlig å være sammen med andre brødre og søstre. Så i dag er en spesiell dag. Så det er mange som er her for å feire denne høytiden. Og særlig den tilstedeværelse fra den norske ortodokse kirke. Og ordføreren av den greske ortodokse kirke. Vi setter stor pris på for deres tilværelse. Det er ingenting for minoriteter som gir glede som å være i fellesskap med folk som hører til den majoritetsbefolkningen. Fordi det er ingenting som er så deilig som å bli sett og hørt. Så jeg vil takke dere. Så egentlig mens da jeg tok oppdraget for å holde tale til dere, og særlig til ordføreren, så jeg ble veldig nervøs. Så mens jeg klev på meg hjemme, så jeg fikk litt kritikk fra kona mi. Hun sa, hvorfor hadde du klev på deg en hvit klær, sa hun. Fordi det er sorgens tid akkurat nå i Etiopia. Det er mange folk som dør. Og på grunn av internett og Facebook-tilgang som vi har, så vi får hver enkelt minutt folk som drepes på gata, enten i protest eller ungdommer som dras ut fra sitt eget hjem, og som ble sendt til konsentrasjonsleir, til og med en hemmelig begravelse som soldatene gjør. Så det er en sorgens tid. Så jeg sa, nei, i dag vi har en spesial
gjest som kommer, så det er Mariana Borgen som er ordføreren. Så for hennes arre, jeg skal kle på meg hvitt. Men samtidig sa jeg til kona mi at jeg markerer sorgen ved å ta på en svart slips. Så denne feiringen, jeg satt sammen med, ved siden av ordføreren, og jeg har tolket ganske mye om hva som skjer og hva vi skal representere. Og jeg ble enda glad at du har en erfaring, og du har vært tidligere i Etiopia. Så det er også, det gjør det lettere for meg å forklare hvorfor vi feirer mesken. Som du ser her, vår kirke, det var etablert i 1995. Så vi har vandret ganske mye, akkurat som Mose vandret i Egypt. Fordi vi har ikke en egen kirke, så vi har vandret fra sted til sted. Og det, nå per i dag vi har rundt 800 medlemmer i kirken. Og ved hjelp av fra kirkelig fellesråd, endelig vi har landet på Majostoa kirken. Men for oss, det som vi prøver å formidle og si hele tiden er, kirken er ikke bare et sted for å utøve vår religion og spiritualitet. Kirke betyr så mye for oss, som mange av oss er flyktninger, enten asylsøkere eller gjenforente familiemedlemmer. Så når vi lever i et nytt samfunn, med et nytt kultur, og tilpasningen er så vanskelig, særlig det norske klima, så kirken er et sted, egentlig, som gir, den er den trygghetsbasen. Slik barn går til sine mødre som en trygghetsbase og prøver å utforske verden rundt seg, så egentlig kirken er en trygg base som en mor for mange av oss som kommer og som lever i eksil. Så det er ikke bare et sted for religiøs utøvelse, men det er også en integreringsarena. Mange av oss som har gått gjennom vanskelige livssituasjoner, hjemlengsel og psykiske problemer på grunn av flukt og eksil, mye av den emosjonelle helbredelsen vi får det fra hjelpen som kommer fra presten og fra de andre kirkemedlemmer. Stadig kommer mange nyankomne innvandrere, enten asylsøkere, flyktninger eller gjenforente familiemedlemmer. Det ble så vanskelig for dem å tilpasse seg med en gang, men vi som er allerede etablerte innvandrere som gir den hjelpen og støtten videre til de nyankomne. Så egentlig, per definisjon, kirken vår er en integrasjonsarena som gjør egentlig mye av det som staten gjør i forhold til integreringen. Og vår kirke har mange, mange gode egenskaper, som jeg vil si. Vi deltar først og fremst, vi lever, og kirken formidler de samme norske kristne verdier videre til de barn som er født og vokst opp her, og til de ungdommer. Og på den andre siden, kirken er også så aktiv med å fremme de viktige verdiene i samfunnet, som for eksempel likestilling, den riktige måten å oppdra barn på. Så kirken er også en opplæringsarena for mange av de medlemmene som er her. Så så det er så viktig for oss å vise den side av vår kirke utover den feiringen og høytiden og alle de religiøse markeringene vi har. Ja, jeg er litt rotet i forhold til papiret. Ja, men Okay. Det er greit. De papirene stikker mot hverandre. Ja. Bare for å si kort, vår kirke har en kjempestor rolle, og vi ønsker at, kjære ordfører, at du tar med deg
alle de viktige oppgavene jeg har snakket om vår kirke. Og per i dag også, vi sliter ganske mye med å ha en fast plass for oss, slik at barna får også et godt rom for opplæring. Og en fast sted er ganske viktig for oss. Og vi har ikke fått egentlig den hjelpen for å ha vår egen, en selvstendig kirke, slik at vi gjør alle de andre oppgavene som vi gjør. Og i en kostbar og dyrt land som Norge, det er så vanskelig å gi alt det nødvendige tilbud for 800 medlemmer. Så det er ganske viktig for oss å vise også våre utfordringer. Og til neste år kanskje, vi håper at vi feirer sammen med oss i en selvstendig kirke. Ja. Selvstendig kirke. Med enda mange statsråder, til og med statsministeren, hvis det er mulig. Så det er mitt håp å framholde. Så takk for deres oppmerksomhet. Yeah.